Hei, velkommen tilbake til Pokemon Emerald. I forrige episode så er jeg ferdig med Lavish Town, shoppet litt og tok notene i gymmen. I denne episoden skal vi prøve å komme seg til Flannery, men jeg vet ikke hvilken er hvilken. Ta denne. Nei, ikke den. You must be getting tired by now. I'd like to rest in the hot sand, it will do. But you should know that maintaining wild power is the important ability to world trainers. Han ser det ut. Slugma! Jeg er ganske lei i dag. Forskjørelse, hoste. Min eneste svakheter. Nei, ikke svakheter. Mine symptomer. Play with fire and be burned. Ok, da går vi her da. Hei. Hva ser jeg? Her da. Den. Dette er ganske frustrerende. Nei, nå er jeg tilbake der jeg startet. Hva ser jeg? Er det denne? Wow, Jikes is hot! Ok! Han sender ut Nummel! Da gidder jeg ikke å bruke min Nummel. Da bruker jeg Marshtamp i scenen. I'm blind, I sweat in my eyes. Ikke den, nei. Denne, kanskje? Havne her, og så oppover der. Ok, I battle with you. Metadite. Jeg prøver å bruke Secret Power. Skal se. Ember. Level 25! Focus Energy! Nei! Jeg er... Nummel vil ikke lære seg Focus Energy. But you're too strong! Ikke her, nei. Nede her? Nå er jeg tilbake hit igjen. Nei, her er hit igjen. Hvis ikke... Jeg har kommet hit da. Her! See how the flames blaze wildly. The flare in anticipation of the wind. Okay, I'm on two. Slugma first.
understock på, eller om de må være ute. Something didn't go right. Håper det riktig. Nei, du tilbake der jeg startet igjen. Ja, endelig har jeg kommet til Flannery. Welcome. No, wait. Conley Trainer, how good to see you're made here. I've been trusted with the... No, wait. I'm Flannery, and I'm the gym leader here. They are not underestimating me, but I have been leader only a short time. With skills inherited from my grandfather, I shall demonstrate how good we have earned in this land. Okay. Fide Pokemon har hun. Det første, det en Nummel. Da bruker jeg Marstop. Neste en Slugma, da sender jeg oss noen mot. Oi, last screen. Ok, da får jeg bygge digg da. Det kan være det. Ja, det er et riktig angrepp. Da slipper jeg å bli hindret av lightscreen. Der gikk det. Neste, det en Camerupt. Den kommer til å bruke Magnitude, så vidt jeg vet. Så liten, selv om den er supereffektiv! Ok, ok. Jeg får prøve med Rock Smash. Ikke det, nei. Ok, jeg får slå til med Water Gun. Ok, det er sikkert light screen som jeg fortsatt på. Nå har jeg slått av, så nå kan jeg få mer skade nå. Det er ikke mulig! Det er ikke mulig! Det er ikke mulig at Camerupt brukte track mot meg! Kom igjen, Marstomp! Så bruker jeg Hyper Potion. Snakk om strategi! Sånn ja, sånn skal det gjøres! Tok den nesten alt! Kom igjen! Kom igjen, Marstop! Angrip da! Nei!
Kom igjen, kom igjen, kom igjen, angrip! Ah, tusen takk! Der kamera på duttet! Ok, neste! Det en Torko! Det er også flammetype og jordtype. Torko er en tøffing. Om nå syk opp fra nesa og nesebordene og på toppen av skjellet hans. Den tar jeg rett ut med digg. Overheat er faktisk det kraftigste... veldig kraftig... Overheat er en veldig kraftig flammetype. For hver gang man bruker det, så mister man... Da får man ikke så mye mer fra det. Da blir den angrepskraften smakere. Ok, da avslutter vi med Magnitude. Det er ikke fint! Ikke ferdig! Nei! Det tok ut noen... Det er skott, det er greit. Ok, Mars Tam, da opp til deg! Hvorfor må du bruke Hyper Potion da? Ok, Mars Tam, da bruker du Wall Gun. Da tar den ganske enkelt. Hva? Tok den ikke... Hva er det som skjer da? Kom igjen da, Wall Gun! Wall Gun! Nå må vi bruke en overheat. Nei, Barstad! Nei, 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 nei! Ok, Beautifly! Det er opp til deg! Jeg kan ikke bruke Attract. Men jeg vet at Torkoal også er en jordtype. Da bruker jeg Mega Drain. Nei, ikke det. Bare flammetype. Herregud. Body Slam! Kom igjen, Beautifly. Du klarer dette! Du klarer dette, Beautifly! Du klarer dette! Hold ut litt lenger! Hold ut litt lenger for å skade den! For å få mer skade på Turtle! Og der er du ute! Jeg har bare to igjen, da sender jeg ut Swallow! Wing Attack! Ikke enda! Hva? Oi, så klart. Kom igjen, Swallow. Du tar han. Yes! Herlig! Oi. Det var kjempeintens. Oh, I guess I was trying too hard. I only wish to become a gym leader. I tried too hard to be someone I'm not. I have to do things my natural way. If I don't, my opponent will be confused. Thanks for teaching me that. For that, you deserve this. Heat Badge! If you have a Heat Badge, all Pokemon up to level 50, even those you gain traits from other people, will obey you completely. And unless Pokemon uses the HM move Strength outside of battle. This is all of my appreciation. Don't be shy about taking it. TM50. That TM50 contains Overheat. That move inflicts serious damage on the opponent.
but it also shortly casts a special attack on the Pokemon using it. Will that be suitable for longer battles? Highly good. Jeg har valgt endelig hit patch. Det tok lenger tid enn jeg trodde. Ja, ja, det var det. Nå har klokka mi ringt for lenge siden. Så det betyr at denne episoden slutt, så... hva det nå da? Brandon, look at Tiny Sea. Why are we at the hot springs? You go to leverage gym badge. You must collect good Pokemon. No, I believe you raise them. I guess we'll be okay if you have this. Go Goggles! With this Goo Goggles, you had no trouble getting through the desert near Route 111. But wow, Brandon, challenge the gyms! You're trying hard because you don't have what to lose to me, I bet. Brandon, I think I should challenge your dad in Petalburg Gym. See you again! Okay, nå gir vi oss! Tusen takk for meg, og ha det bra!